Ja, ja. Hvor har du lagt likene? Fuck deg, din stygge faen. Du tror du er så jævlig tøff. Du trenger ikke kjøre tingene til boka med. Skru av kameraen, eller? Gjør det, du. Jeg hadde også skrudd av kameraet hvis jeg så ut som deg. Men forsøk hvor hard du er etter den mest hensynsløse gjengen i verden er ferdig med deg. Altså, anonyme 12-åringer. Nei. Du kan ikke være seriøs nå. Jo. Skal faen meg få deg til å prate. Men vi er jo i Norge. Det finnes regler om at selv om man er mistenkt, så skal man bli behandlet som et menneske. Du kan ikke sette i gang det her. Du aner ikke hva du setter i gang nå. Men for se. Halla, folkens! Som dere vet, så prøver vi i politiet å få mer kontakt med dere unge. Så i dag har jeg tatt med dere på et avhør. Jakob Parker, han har drept mange personer i Follo-distriktet. Still han noen spørsmål, skal jeg stille dem videre til han. Hvis det er noe dere lurer på, for eksempel om håret hans, eller de stygge brillene, eller har hørt at han ikke har så god kontakt med foreldrene sine lenger. Så kom igjen, bare stille i vei. Bye! Dette kan du ikke mene! Tilstå da. Hvor har du gjort av likene? Nei, sug meg! Da kjører vi på, da. Hvorfor har du sideskill? Er det fordi du liker matematikk? Nei, jeg hater matte! Har du briller fordi du liker matte? De stiller jo bare de samme spørsmålene. Jeg bruker briller fordi jeg ikke kan se! Jeg er ikke nerd! Jeg hater matte! Jeg hater det! Jeg hater tall! 1+1 er like, drit jeg! Er du nerd, eller? Leser ikke disse barna de andre spørsmålene som har blitt stilt? Jeg sa på det forrige spørsmålet! Jeg er ikke nerd! Har du kjæreste? Det vil jeg ikke svare på. Du må! Ellers kan du fortelle meg hvor likene ligger. Ja, jeg har kjæreste. Har du hatt sex? Svarte bikkje! Jeg har jo sagt at jeg har kjæreste! Og jeg er en voksen! Selvfølgelig har jeg hatt sex! Hva liker du minst med deg selv? Jeg vet ikke. Kanskje det er... Brillene dine? Hvorfor deler de opp kommentaren på den måten der? Det er de som er syke i huet, ikke jeg! Det er de som er syke i huet! Spiller du Fortnite? Spill Fortnite! Har du spilt Fortnite? Spill Fortnite! Prøvde Fortnite, eller? Har du Fortnite? Har du spilt Fortnite? Har du Fortnite? Ok! Jeg tilstår alt! Jeg er skyldig! Likene ligger i en konteiner bak Rema 1000 utenfor Drammen! Kast meg i fengsel! Drep meg! Drep alle jeg kjenner! Hva som helst, bare jeg slipper å svare på disse spørsmålene! Den er god. Få han ut derfra. Takk. Det er ikke alle som tåler å være på internett.